Jeg fikk leksen viden. Nå har vi sekket med flasker i og tar over festen i Asker-stil. Når du ser 25 jenter som går mot et mål, vet du de blir husket i år. Nok at vi ender som sjefer på treff, og nok at det er tid du får grudet på fest. Kan det toppen og greier det visst. Nå vi er 25 deilige chicks. Imponeres ikke av den raske ordningen til busser som liker når Asker kåringen. Jentene her er de beste, når temaet det gjelder av feste. Satsa nå må de bli mestre, så hva blir det neste? Jeg er redde for å helle den over en snut når de russer. Regler er over og ut.